Halla folkens, her er det TRP og GTB som skal spille en runde med Shortest. Hva gjelder dager er Wingman? Skal vi bruke Lightress eller noe sånt? Det er bare 2 mot 2. Det er ikke noe mer spesielt enn det, annet enn competitive 2 mot 2, i stedet for 5 mot 5. Mhm. Så i dag så tar vi Shortest, prøver det. Og så har jeg ikke prøvd Lake eller Rialto, så... Men hvorfor må vi vente? Fordi at vi må finne en server. Ja. Men det er 2 mot 2, ikke 1 mot 1. Åh, 2 mot 2, og er vi på lag? Ja, det er derfor jeg ville ha dem i klanen. Ah. Kakk, paha. Hvilke våpen bruker du? Akkurat nå så bruker jeg bare pistol. Mhm. Jeg dekker deg. En er det. Ha det. Nice! Nordic Elite wins the round, ser du det? Mhm. Ok, jeg har bombet dine. Ja, da går jeg for sniper. Du er opp? Nei, SSG. Se her. Kjøper du en AK til meg? En AK? Ja, jeg har akro. Ok. Bruker jeg den da. Prøv å ikke gå akkurat samme runde som meg. Vent, jeg går rundt. Rop, rop, rip. Bare prøv å gå stille. Nei, ikke for raskt, problem. Faen! Er det kontakt oppe der? Gjerne. Ah, det er meg inne der. Er du inne der? Nei, det er meg. Kontakt? Ja, men jeg er død. Er du død? Oi, oi! Faen! Jeg måtte reloade! Ja, den slutten da. Røyken da. Jeg ble eksplodert. Jeg LOL? Ja, ja. Det er en til der ennå. Jeg nå. Ja, du har hørt av meg. Nei da, jeg tror ikke det. Nei da. Ace! Ja, botten er lett å røre. Faen. Tau. Pass på toppen. Å nei, jeg tror kanskje han kan gjemme seg bak deg. Ja. Jeg så han da. Herpert. YOLO. Kontakta. Jeg tok 38 på han. Ja, det vil jeg ned. Nede. Faen. Nice bot, man. Han tok meg med en sniper fra hvor? Var det rett ved siden av meg? Jeg tror det. Lol. Ja, vi ble knust. Easy. Ja, se på pingen min. Hva slags ping pleier jeg å ha? Jeg glemmer meg, jeg. Greit. Dekker A. Kort. Kontakt. Bot. Jeg ble drept av bot.
gå rundt, ja. Nice. Nå er det ikke litt vond. Nice, nice. Nei, bare ta det du vil, du. Jeg tror det går fint. Mm? Bare ta det du har lyst på. Ok, ja, vi gjør det. Får vi tape bare ellers. Dekker A-lang. Fin er det, kontakt A. Er du nede? Jeg er oppe her. Ja, kom inn på A, kom inn på A, kom inn på A! Han er der borte, der borte. Jeg tok han. Er nede? Ja. Ja. Nordic Elite wins the round. Jeg forstår ikke russisk. How to Russian. Fin er det? Åja, jeg er nede. Soka! Der. Veldig fys. Mhm. Otov! Yes. Roske blitt. Kontakt. Det er den her. Jeg vet. Nede. Ace. Nice. Ja. Har du diffuse kit? Ja. Ace! Blazing Witch. Rush igjen, ok? Mhm. Jeg vet ikke hvilken vei du rusher nå, ja. Rusher inngang. Lol. Faen! Eneste jeg vet er at Akon er en storslagen favoritt. Faen! Han tar med meg en glokk, fordi jeg er dårlig på sikta. Nice. Jeg liker at til og med spectatorene blir flashet. Da er jeg faktisk en i runden nå, tror jeg fortsatt var bot. Fy flate! Jeg hadde ingenting å gjøre der. Ok. Rekkevidde på 30 meter, det er ganske bra for mine drøst. Jeg er flanke lang. Jeg føler det kommer noe ned. Jeg tror han kan komme lang. Dekk av for meg, fordi bomben er der. Kontakt! Ta bomben, ta dekkbomben, dekkbomben. Det var der. Flash. Oh my god! Hack off, ja. En er det. Mhm. Bombe plantet. Røyk. Vent da. Faen, kontakt! Faen! Han var bak det. Jeg løper. Ja. Okay, det var close, da. Ja, GG.
Nå har du ikke lyd på om ikke denne. Desert Eagle for denne. Går opp denne. Kontakt! Faen da! Nice. Ace! Desert Eagle ganske bra. Ja, jeg visste ikke at den var så jævla bra i rekkeviddet, ok. Kontakt, bro. Det er den her også. Mottatt. Fin er det. Åh, han er low, han er low, han er low. Tar du han? Ja. Og så defuse. Bare ta han den. Kjøp til. Nei, det er jeg flasher dem. Jeg prøver å flashe dem. På start. Den kommer ikke der, skjønner du. Nei, de gjør ikke det. Fin er det. Nice! Ace! Det er ikke dårlig. Nei. Jeg sier jeg er ganske god med... AUG. Bare ta AUG. Det er jo ikke noe. Folk sier at det suger, men det er egentlig dritbra. Å fy søren! Åh, det er min. Det er samme som jeg, lol. Hack off. Oi, shit. Hørte den. Fy søren, jeg gjør det jæv. Du gjør det jæv. Så bra. Hack off. Kobi, hack off. Problemet er at nå så tror jeg de har råd til å nå opp. Jeg tror de går på en av siden der. Ja, jeg hadde det. Det var så bra tegnet. Problemet nå er at de har råd til å bli skutt med opp. Ah, faen. Ikke han, han hadde eske. Din, tror jeg. Jeg kan ikke kjøpe eske da. Lol, da tror jeg de har samme skin som deg. Faen da! Kontakt bak, ja. Oh, nice. Det er tomt, tror jeg. Bare dekk bomben. Åh, fy søren, jeg var close. Ja, ja. Han var det. Hei, Rosen. Suger da, men ok, fair. Anna. Nede. Gjør du, ja. Yes. Jeg tar den med. Gå pent. Du vet aldri hvordan lusker seg. Ok, jeg hørte han. Faen da! Der? Bling. Går og planter. Prøver. Greit. Jeg ser den. Distraherer du den? Jeg skal prøve. Åh, jeg vet hvordan han kom seg opp. Jeg stiger. Er du der? Jeg er der. Yes. Er du der? Ja, jeg er der.
Nice. Det var sikkert den som jeg tappte på. Nice, Robin. Var det opp? Var det opp? Var det opp? Yep. Ok. Hvorfor tok du ikke åpen til meg?